gudstjeneste i dag. Det er godt å feire gudstjeneste der vi ser tilbake og henter kraft og inspirasjon fra historien, slik vi oppfekte i preka i dag. Det er godt å feire gudstjeneste der vi ser framover mot målet, pilegrimene som har et mål der framme, kirka som har et mål i Guds evige himmel. Bli med på veien, hver og en. Du slipper å gå alene. Det er godt å tro i lag. Gå i fred. Tjen Herren med glede. Thank you.